Vad är det med dig? Vad är det? Kan du inte snacka om? Vi må dra nå, skjønner du det? Han kommer til å drepe oss begge to, skjønner du det? Jeg skulle aldri ha rørt den jævla hjelmen. Hjelmen? Hvorfor snakker du om hjelmen? Hva har den med ditt å gjøre? Nora, jeg har aldri vært redd for spøkelser og sånn piss, men det jeg så i natt, jeg er ikke velkommen her lenger, Nora. Husk å stopp! Jeg må ta porten. Ikke faen! Stopp! Jeg må ta porten! Jonas, det ingen der ute. Jeg kjøpte da! Klaus borte. Herregud, jeg tør ikke å tenke på hva Johannes har gjort med. Du hadde rett. Det skikkelig fint her, ass. Jeg visste du kom til å like det.